Kasper asylmottak i Moss. Hit kommer asylsøkere som har flyktet fra det iranske regimet. En dag i mai i fjor dukket opp en mann her som spurte iranske og afghanske asylsøkere om de trengte hjelp. De fikk gratis SIM-kort og tilbud om hjelp med asylsaken sin. For sent forsto asylsøkerne at mannen jobbet for iranske myndigheter i Norge. Han var en av dem som gikk i fellen, og som nå vil fortelle sin historie. Han fikk et tilbud det var vanskelig å si nei til. گرفتن پرداخت هزینه وکیلم پرداخت پول نقدی در صورت عدم موفقیت تو پرونده پناهندگیم فرستادن من به یک کشور دیگه و همینطور توی یک قسمتی به هم یک وسیله ضبط صدا رو دادن اینا چیزایی بود که در اختیار من قرار گذاشتن. Som motytelse ble han bedt om å ta skjulte lydopptak fra møter den iranske opposisjonen hadde i Norge, og kartlegge hvilke personer som hadde viktige roller i den iranske opposisjonen. At den iranske ambassaden stod bak forsøket på å få ham til å drive ulovlig avlytting, er han ikke i tvil om. Man be ona goftam, in kari ke daram, kari zabt seda, va in faaliyet, noi faaliyet jasusiye, va dar Norvej jurm hesab mishe. اگر من درگیر مسائل مربوط به پلیس بشم چه کسی کمک میکنه به من و در جواب به من گفتن سفارت هستش که به تو تو این زمینه کمک میکنه 100%. Dette er mannen som asylsøkeren spesielt fikk beskjed om å overvåke, den avhoppede iranske diplomaten Mohammad Reza Haidari, som jobbet ved den iranske ambassaden i Oslo. Han bekrefter nå overfor NRK at Iran i Norge driver omfattende spionasje mot den iranske opposisjonen ved å rekruttere mennesker i ubalanse. Faaliyet-hayi ke az tariq sefaratkhona-hash anjam mide dar charchube in amal mishe ke afradi ke mushkilat iqtisadi daran ya mushkilat ruhi peyda kardan be khatere adam murajaat be Iran و یا از طریق افراد دیگه ای شناسایی میشن که با سفارت در تماسن اینها رو پیدا کنن در داخل گروه های مختلف و با ارتباط برقرار کردن با اونها و اون اهدافی رو که دارن در واقع پیاده کنن برای ایجاد تفرقه و نفاق بین گروه های مختلف. Etter gjenvalget i 2009 av president Ahmadinejad har Iran via sine ambassader styrket overvåkingen av opposisjonen utenfor Iran. Dette gjelder også i Norge, sier kilder i det iranske opposisjonsmiljøet til NRK. یک سیاستی در جمهوری اسلامی است که میگه که در رابطه با ایرانی ها حتی اینو اجرا کردن برای اینکه نذارن یک اپوزیسیون قوی در خارج از ایران شکل بگیره. Også PST er kjent med problemet som kalles flyktningespionasje. Etter det NRK kjenner til, er PST spesielt oppmerksomme på Irans flyktningespionasje. Bare muhem bud, et jamie i Norvej, az i masale etela døste oshe,